og så går vi ut bakdøra, ned den lange trappa, og så går vi inn i gruvene der nede. Det er ingen restriksjoner på å ta bilde og video, så dere kan bare knipse i vei. Grusen er da tatt fra en stein som vi vil sjekke. Og det jeg skal gjøre er at jeg skal ta denne magnesiumpillen. Magnesium spesifikt fordi den ikke leder varme, så da kan jeg holde den her uten å brenne meg. Og da skal jeg varme den opp på den flammen her. Og den er sånn ca. 600 grader, sånn som den er nå. Men den må... I brought this. People. No, I... Er det noen som mangler noen? I den forstand at er det noen på do? Jeg håper ikke det, jeg kan helle. Her står det da koboldblomst, for det er veldig romantisk liker å kalle det når de da har blitt rosa, for da blomstrer det utover steinen. Men i hvert fall, koboldmann starter vi med, og dette blir da sortert av skeideguttene. Møtepunktet fordi det var 2 lag som arbeidet med Klara. Det var ett lag som startet der hvor vi startet, og så var det ett lag som startet bak i dørene her, der og... Der oppe så var det andre startpunktet til Klara-gangen. Så gikk det ovenfra, ned, og så bort til den gangen vi da kom inn hit. Og det som er morsomt er at hvis vi hadde kunnet klatre opp her, og så gått den veien.
Utrolig. Hva sa du? Nede i en sjakt. Jeg kan gå litt, jeg kan gå litt. Ja, det er bare så litt. Det ser ut også. Oi, oi, oi. Det er